mange plasser i elva, men her var det han liksom var før sjanktene som lå her og fisket. Så jeg kan si at det var herifra egentlig jeg kjenner han, Jon Petter best. I was with
and four other persons up here 2 years before the dam is opened in 1986. And we catch, how many? 23. 23 salmon for 2 days. 2 days.